Ved akutte skader I poten til en hund, så kan det være aktuelt å legge en potebandasje. Det kan du klare selv. Nå skal jeg vise litt hvordan det kan gjøres. Det veldig viktig at poten ren og tørr. Vask den igjen I lunkent vatten og føn med en hårføner. Legg videre på en bandasje som av vatt. Den absorberer fuktighet og beskytter beinet. Den legges på I lag nedover poten, starter ved håndleddet og jobber den ned rundt poten I kryss. Mengden vatt kan variere. Så legger vi et lag med fleksibel bandasje. Den kleber mot seg selv og sitter dermed veldig godt. Vi legger med overlappende lag nedover hele poten og rundt poten uten at den ligger I klumper. Den skal ikke være sitte for stramt, den skal være behagelig å ha på. Hvis hunden viser veldig misnøye, så den ofte for stram. Det viktig at bandasjen holdes tørr. Når du går ut med hunden, bruk en gummisokk eller dobbelt plastpose. Skader I poten til en hund må undersøkes av veterinær. Og veterinær angir videre anbefaling for behandling av poten. Den skal være komfortabel, hunden skal være fornøyd med den. Og det veldig viktig at bandasjen holder seg tørr hele tiden. En fuktig bandasje må fjernes med en gang. Lykke til!